Ja, det er en ganske grå dag i Merida i dag. Og jeg vet ikke om det går an å høre meg under vindstøyen. Det som i hvert fall ikke er så gale, det er at vinden holder en sånn 23 grader, så det er ikke sånn veldig kaldt. Men det er veldig grått. Det er klart det reduserer jo besøket her oppe med Proserpina kraftig da. Vi skal ta med langtidsvarslet. Og så etter det så pleier jeg å ha der i Stavanger, men det har vi ikke fått i dag, så det får vi ikke tatt med. Så det blir langtidsvarslet og så kaffeklokken. Ja, riktig god morgen, alle venner. Jeg har ikke planlagt hva jeg skal snakke om i dag. Så vi kan jo starte med å snakke om været. Som jo er forferdelig grått og trist i dag. Det er ikke sånn jeg vil ha det. Overskyet vær, det er ikke tingen. I går hadde vi en nydelig dag med 33 grader. Brukte mye av tiden sittende foran Balthazar. Det er jo en plass med mye liv å se på. Og så er det jo veldig billig der da. Det er vel... Langt på vei så er det vel byens billigste bar, selv om... Det er strengt at det er mulig å finne en plass hvor ølen er enda billigere. Så totalopplevelsen hos Santi, den er jo i en klasse for seg da. Problemet er alle kaloriene. Det er mange, kanskje til og med noen som ser på kaffebloggen, som tror på denne guden. Som da skal være allmektige, og så skapte oss i sitt bilde. Er Gud feide han også? Han er sikkert glad i mat, vet du. Når han lever evig, så kan han jo spise sinnsvagt store mengder. Går Gud også på toalettet, forresten? Hvis han spiser, så må han jo det. Det er ikke særlig guddommelig akkurat det, da, men... Nei, jeg mener jo at bare det at det er kalorier i maten er vel et mer enn godt nok bevis på at det ikke finnes noe kjærlig Gud. For et besøk hos Santi, det er sunt for hovedet, men ikke så bra for magen. I dag hadde vi jo tenkt oss til Medellin, men det er klart, sånn som Vera var, sånn som dere ser, eller Vera er, så kan vi jo ikke det. Det skyldes jo det at det ble så varmt i går, det ble nydelig, det ble 33 grader. Dagen i forveien var det bare litt over 25, 26 eller noe sånt. Så den temperaturstigningen der, den førte jo til at det ble produsert lokale skyer, lokal tåke. Så det kan jo forsvinne igjen, får jeg håpe det. Ja, jeg hadde håpet å komme på noe mer. Jeg må snakke om en som snakker om været, for været er jo det typisk sånn som du snakker om når du ikke vet hva du skal snakke om. Jeg har jo på NRK-trollet da, de holder på med dette vanlige helgeoppgulpet. Hvor de fortalte oss litt mer om Bush. Nei, Bush, sier jeg. Jeg sier alltid Bush. På grunn av at jeg har problemer med å forstå at det er noe som kan være verre enn Bush, men jeg mener Trump.
vi kunne fortalt oss litt mer om Trump, hva han har gjort i det siste. Egentlig så fikk vi jo høre nok av galskap i går da. Han drar av gårde til Arabia og blir hedret som en... Han får den største utmerkelsen det går an å få av et muslimsk land. Altså, ærlig talt, var det ikke han som hadde problemer med en mistenkt Obama for å være muslim? Så drar han til et muslimsk land og får en utmerkelse. Det stinker. Stinker lang vei. Kanskje det blir en tilsvarende avsløring der som det har blitt om hans forbindelse til Russland. For den saken er jo ikke over enda. Jeg ruller videre. Jeg håper han blir stilt for riksrett. Trump, det har vi like bruk for som vi har bruk for Senterpartiet i Norge. Og nå hører vi snakke om bønder som da aksjonerte fordi at de fikk bare 3 ganger så høy lønnsøkning som alle andre. Altså alle andre får 3% og bøndene ble tilbudt 9%. Men de var ikke fornøyde med å være 3 ganger, få 3 ganger så høyt lønnstillegg som alle andre. De ville aksjonere, og de sperrede matutkjørselen til store deler av befolkningen. Bare på faren. Det er Senterpartiet det. Egoistpartiet. Livsfarlige for alle nordmenn som bor i utlandet, og som er avhengige av den veldig gode EØS-avtalen som sikrer oss rettigheter på å bruke helsevesenet, blant annet her i Spania. I Spania er jo helsevesenet mye bedre enn i Norge. Det er jo litt av årsaken at vi bor her. Her blir vi tatt seriøst i Norge. Nei, norske helsevesenet, det er ikke noe særlig greier, nei. Tenk at Norge det er et land hvor det ikke finnes nakkesleng. Finnes det ikke i Norge det? Jeg bare spør helsedirektoratet eller de som betaler ut penger til nakkeskadde. De gjør jo ikke det. De sier det finnes det ikke. Det er psykisk, sier de. Det er så dumt. Det er så dumt. Ja, annet er det de snakker om her. MDG, ja. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Jeg vet ikke om jeg skal begynne på MDG. Jeg vet ikke om jeg skal begynne på MDG. Vi skal jo ikke lage komikveld her, da. Men det er jo da forsket frem at MDG faktisk er en fordel for oss. På grunn av at de tar såpass mange venstre stemmer. At venstre er under sperregrensen, og MDG er jo så små at de får ikke noe innflytelse uansett, så... Ja, det er noen som lurer på hvorfor jeg ikke lager videoblogger ifra Merida. Står det på Twitter her. Jeg gjør jo det da, men jeg har laget så mange at... Vi må jo gjøre noe som det går an å lage videoblogg om, før jeg kan lage en videoblogg fra Merida. Men blant annet i går på den der ene Facebook-gruppen, der laget jeg en liten videosnutt med stemningsrapporter ifra, av alle ting, akvadukten. Men de som ser på videobloggen her, de har vel trolig sett akvadukten mange ganger, så... Jeg ser ikke noen grunn til å ta med det her. Jeg ser heller ikke grunn til å lage noe videoblogg ut av akvadukten. For jeg har jo lagt spesialprogram om akvadukten. Det går an å søke opp det. Jeg lurte på om jeg skulle ta litt TV-historie. Det er jo lenge siden. Sånn... ifra Jæren. Ifra... Rett sjøredningsmuseum der, visste du det? Ikke så mange som gjør det. Kom du kjørende forbi Ogna, nei, forbi Brusan mot Ogna. Kom du, nærmer du deg Ogna camping, så står det skilt sjøredningsmuseum.
Hvis du kjører av der, så er det stengt. Garantert. Det er vel, er det fire eller fem? Nei, jeg tror det er seks søndager, eventuelt lørdager. Altså, det er jo mange år siden dette, så jeg kan ikke si åpningstidene. Kanskje jeg sier det i innslaget, det må jeg si, det husker jeg ikke. Men det er forferdelig lite åpent. Men det er verdt å få med seg, for det er en interessant historie. Nå forteller ikke denne videoen noe særlig om historien, for det at han altså, hadde mikrofonskrekk, han som var vaktmann der på Sjøredningsmuseet, så han fortalte oss ingenting, så vi fikk bare ta bilder, men kan ikke tvinge alle til å være på TV. Men om jeg ser det innslaget, så skal jeg se om jeg kommer på noe mer å si etterpå. Nå lengre syd, og der må du bruke bilen, for Kongeveien går ikke der. Vi skal ned til Ogna Camping. På Ogna Camping ligger Verdens Sjøredningsmuseum. Det er ikke et museum som har oppe så veldig ofte, men det har oppe søndagene nå i juli måned. Så søndagene i juli måned, fra klokka 13 til 16, kan du besøke Verdens Sjøredningsmuseum. Verdens Sjøredningsmuseum har oppe søndagene 14., 21. og 28. juli 1996. Og hvis du ikke er fornøyd med de åpningstidene, så kan du ringe til H Kulturkontor og avtale andre åpningstider. Vi tok oss en liten tur enda lengre syd. Rett inn fra Ogna sentrum, der går den vestlandske hovedveien. Og den har vi tenkt å presentere i et senere program. Vi skal ta med kamera og gå inn over den vestlandske hovedveien og se hva vi finner der. Vi vil finne mange fine bruer og mange fine veistrekninger og mange fine naturopplevelser. En annen fine bru er denne som ligger på Brusand, rett med siden av hovedveien. Så hvis du fyger forbi Brusand, så stopp gjerne og se på denne arkitekturen. Det er litt av et byggverk. Ja, dere fikk jo åpningstiden for en del år siden der. Det var altså fire
det året. Er dere for ringe til kulturkontoret i Hå og Høra? Og som dere hørte jeg sa, så går det jo visst an å avtale andre åpningstider. Det er verdt å få med seg. Det er trist at ikke Stavanger har en kulturkanal som kan fortelle folk sånt lengre. Det er i realiteten ingen lokal-tv-stasjoner i Stavanger. Ja, altså, jeg regner ikke med NRK-lokalen, for det er jo bare 20 minutter til dagen. Det blir litt lite. Men så er det noe som heter TV Vest. De sender vist enda mindre. Jeg vet ikke hvor de sender. Jeg har vært i Stavanger mange ganger og forsøkt å stille på denne boksen fra, hva det heter, de som har monopol på sending. Det er jo helt sykt at noen skal ha monopol på sending, men jeg får ikke inn TV Vest. Jeg har sjekket Jærkabel mange ganger. Det står at det skal være TV Vest, men det står bare hele veien at det ikke er sending, så jeg vet ikke hva de sender og hvor de sender. Det er noe dritt uansett. Det er jo en korrupte TV-stasjon. Ja, de brukte jo korrupsjon for å ta vår konsesjon fra oss. Jeg skal ikke gå inn på det heller så mye nå. Jeg snakket så mye om det før. Skal vi heller ta et par ord fra en av våre viktigste sponsorer? Ja, den er morsom, den reklamefilmen der. Jeg vet ikke om du forstod hva de sang. Altså, det er slutt på jobben. Du har lyst på litt en kanja. Ja. Men hva slags kanja har du lyst på da? En sjokoladefylt, eller en med krem eller sjokolade? Eller en kanja til å fiske med, altså en fiskestang? Nei. Si det til meg, si det til meg, si det til meg, si det til meg. Nei, klart, jeg vil ha en kanja med kruskampo, øl fra Sevilla, si. Det er det beste øl i Spania. Det er så litt tragisk at i Murcia er det ganske vanskelig å få fatt i. I hele Valencia-regionen også, da må du stort sett på Carrefour. Det er ingen barer som har det, eller du sier jo da. Jeg vet om en bar i Via Joyosa, så har kruskampo. Når du går oppover etter kryss, altså i Via Joyosa sentrum, så går du oppover gaden etter krysset jernbanen, sånn at du har politistasjonen på høyre side. Og så er det vel ikke første og ikke andre, men tredje gaden til venstre må det vel bli. Hvis det ikke er tredje, så er det andre eller fjerde. Så du får bare se, men jeg tror det er tredje til venstre. Så går du inn den, og så i enden av gaden nesten. Nei, ikke enden av gaden, nesten midt på gaden blir det vel. Der ligger der en bar som har kruskampo i Via Joyosa, så det går an for oss som setter pris på kvalitet. Men at ikke Mercadona har det, det er jo ganske plagsomt. Jeg synes det er helt på trynet. Kruskampo er jo faktisk hovedsponsor, det er det de kaller for La Selección, altså det spanske landslaget. Så hver gang det er sånn et eller annet som skjer innen fotball, enten når det er EM eller VM eller hva det er, så ser du en boks, så står de, jeg har ikke en boks å vise, men altså, så står de der og liksom tilbyr deg øl, disse her landslagsspillerne. Så da kan du jo begynne å samle en boks fra hver spiller på landslaget. Altså fotball og alkohol
Fotball og øl hører helt naturlig sammen. Det er bare i Norge, annerledes land, at de tror at de ikke gjør det. Ja, det var mye skrøyd av vår sponsor, Chris Campo. Skal vi ikke heller se et lokal TV-innslag til? Det er mange som trenger lære seg å søke på jobb. Søke på jobb. Jobbintervju for første gangen. Jeg er litt nervøs, men jeg husker far min sine kloke ord. Ta det med ro, vær helt avslappet og ta gjerne en kameratslig humoristisk tone på det. Det går nok bra. Jeg har på min nye dress. Honikken sklir opp i røv og skoene lager lyd. Jeg må vente et helt kvarter før jeg slipper inn. De sitter der, tre stykk. Glatt slikker bakover og dyre slips ser knallhare ut. Jeg hilser på for å sette meg i en myk kinnstol. De småsnakker litt og ser at jobben er veldig krevende og mye ansvar og greier. Den ene spør meg hva jeg kan. Å herregud, spør meg noe heller hva jeg ikke kan, sier jeg og smiler lurt. De blir helt alvorlige. Den ene kremter og spør meg hva jeg har gjort før. Jeg har gjort faen all slags. Jeg har gjort rundt omkring både ditt og... Jeg merker at jeg gjør det ikke så veldig bra. Best å kjøre alene og helt ut. Kunne vel gjort driten uten å tenke meg om, sier jeg og ler rått mens jeg slipper en brump. De sier ingenting i det jeg lynkjapt smeller over i pulten og gjør akkurat som jeg har besvimt. Helvete, tenker jeg. Det røyk den jobben. Ja, takk til Tore Kvam for den. Jeg synes han er fine. Ja, nå har de begynt å snakke om MDG her, og hvor store de er. Jeg har vel nevnt det tidligere, men la bare MDG få leve. For med MDG så forblir Venstre så små at de er under sperregrensen. Det er bare MDG sin ære, faktisk, at Venstre er under sperregrensen. For ellers hadde disse her miljøaktivistene, de hadde stemt Venstre. Og det hadde jo vært vel og bra da, hvis de bare hadde holdt løftet sitt om Portugal-modellen. Jeg sa det i går. Hvorfor svikter de løftet om Portugal-modellen? Du vet, Høyre, han der helseminister Høie, han er jo helt på trynet. Han vil ikke ha noe Portugal-modell. Han vil ha skjerping og straffene eller noe sånt. Jeg har ikke hørt helt hva han sier, men han er i hvert fall ikke for legalisering. Det skal jeg love deg. Så han er jo helt sinnssyk. Jeg blir provosert når jeg ser sånn som dette. Nice plant. This could have made somebody very happy. See, and please come along and that's it. Er det rart at vi misliker politiet, altså? Hva? Gledestrepere. Jeg sitter her og ser litt på et spørsmål på Twitter. Jeg skulle ønske jeg kunne bare sagt nei. Men jeg har jo drept meg ut før, så hva for ikke igjen? Altså, vi går jo mye på karaoke. Vi som ikke kan synge, jeg må nå streke det. Altså, de som kan synge, de utgir plater. Det vil si, de gjør de vel knappast lenger. Det er vel ingen som utgir plater. De utgir filer som selges på... Ja, om de gjør det, om de selges så mye på iTunes lenger, det er vel mer snakk om streaming. Jeg forstår ikke hvordan det blir penger ut av det, men det gir for seg ikke mitt problem. Det er ikke mitt problem om vi synger falskt på karaoke heller, altså. Jeg tvinger ingen til å gå på karaoke, jeg. Men jeg har blitt utfordret om jeg ikke kan ta og dra en sang her. Jeg har lyst til å si nei. På annen side så er det jo andre som har lagt ut sanger av meg for mange år siden på YouTube, og da... Det hørtes i hvert fall jævlig ut. Så jo da, jeg får ta en sang. Og med det så...
tror jeg må slutte. Ja, siste innslag i dagens kaffeblogg. Jeg gremmer, så jeg har nesten ikke lyst til å gjøre det, men... Her er jeg som synger New York, New York på Canteres Karaoke i Merida. Så ha en riktig, riktig god dag, og skru av nå før du får lydsjokk, for det er ikke noe fint å høre på. Ha en god dag. Spreading the news, I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. This vagabond's shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find the king of the hill, top of the heap. This little town blues are melting away. I make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New in a city that never sleeps and found a number one top of the list. I can't see the best karaoke sanger on the hele Spania, can? These little town blues are melting away. I make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I make it anywhere. It's up to you. Overlevde det uten varige psykiske skader, da. Så her værsituasjonen. Dere ser folk er lett kledde. For det er nok så greie temperatur, men se det triste været vi har fått. Ja, ja. Oi, oi, oi. Dette skal vi leve med helt i morgen. Nei, jeg tror ikke det blir så galt. Det kommer til å lette. Det kommer til å lette. Så jeg tror nok at vi kan få humøret tilbake. Jeg bare håper det var noen som overlevde, at ikke alle fikk varige psykiske skader av min versjon av New York, New York. Så med bildet av denne fantastisk flotte veteranbobilen, så vil jeg bare en gang ønske alle en riktig god søndag. Håper at dere har litt mer sol enn det vi har. Og så får vi håpe at vi får sol her også. Riktig god søndag.
Stavanger, the most beautiful city. Five, four, three, two, one.